Haren og skilpadden. En gang skrøt haren med hvor fort den kunne løpe fra alle de andre dyra i skogen. «Det er aldri noen som har kunnet slå meg», sa han. «Ja, jeg vil utfordre alle her til å løpe om kapp med meg.» Da svarte skilpadden. «Jeg tar imot din utfordring, herr hare. Skal vi begynne med en gang?» «Det var en god vits», sa haren. «Jeg kommer til å danse rundt deg hele veien, jeg. Skal vi to løpe om kapp? Det blir en lett seier.» Skogens dyr lagde en bane, og løpet gikk i gang. Med lynets fart forsvant haren ut av syne. «Du godeste», sa haren. «Jeg er så rask, jeg, at jeg har tid til å legge meg litt ned på enga og ta en høneblund.» Mens haren sov, fortsatte skilpadden langsomt fremover. Et skritt etter det andre. Da haren våknet fra sin lille høneblund, så han at skilpadden nesten var i mål. Da løp haren fortere enn noensinne. Men skilpadden sto allerede tålmodig og ventet på ham ved målstreken. Da sa skilpadden klokt til haren. «Kappløpet vinnes med langsom fremgang og tålmodighet.» Slutt.